Ja, president, det var en gang hvor man måtte ha reisetillatelse. Det går noen par hundre år tilbake da, hvor man måtte ha reisetillatelse, også innenlands hvis man var vanlig dødelig, og flytte seg fra kommune til kommune. Slik er det ikke lenger. Vi skal ikke, president, snakke akkurat om den type begrensninger i dag. Vi skal snakke om hva Stortinget skal behandle og ikke behøver å behandle. Og det forslaget som ligger her går jo i kortet da ut på at grensejusteringer mellom kommuner skal fremlegge Stortinget til avgjørelse når det er uenighet mellom de berørte kommunene. Og det er da inndelingsloven paragraf 6 som er tema. Jeg vil i mitt innlegg redegjøre for regjeringspartienes syn, og så legger jeg til grunn at de andre partiene redegjør for sine. Grensejusteringer er per definisjon en mindre omfattende sak enn delingssaker. Og at man derfor har en større grad av delegering og enklere saksbehandling, er naturlig ut fra ønske om en effektiv og rasjonell saksbehandling i det offentlige. Grensejusteringer er knyttet til en mindre del av befolkningen i en kommune, som praktisk sett forholder seg nærmere til tjenestetilbudet i nabokommunen enn den som gis i egen kommune. Det kan være reiseavstander eller slike ting som da gjør seg gjeldende. For dem det angår er dette selvfølgelig viktige saker, og de påkaller ofte stort engasjement. I disse sakene har Stortinget etter inndelingsloven gitt myndighet til avgjørelse til departementet, som statens øverste utøvende organ. Saksforberedelsen er lagt til fylkesmannen, som ut fra gitte kriterier, men ikke minst også god lokalkunnskap, skal gi en anbefaling. Og her snakker vi jo om avveining mellom det som kanskje oppfattes som det viktigste, nemlig hensynet til de borgerne det angår, men også utifra en helhetlig vurdering av hva som er viktig for de enkelte berørte kommunene. Stortinget bør som landets høyeste beslutningsorgan, og ut fra den tenkning vi legger til grunn for maktfordeling og parlamentarisk tradisjon, i det alt vesentlige treffe beslutninger om statsbudsjett og overordnede føringer gjennom lovgivninger. Beslutninger om enkeltsaker bør vi søke å begrense, og forbeholde de tilfeller av tunge saker som er av nasjonal betydning, eller som involverer en betydelig økonomisk innsats fra statens side. Stortinget bør ha en høy terskel for hva vi bør legge oss borti, og begrense da behandlingen av enkeltsaker som krever en, skal vi si, en mer lokal type kunnskap enn det Stortinget naturlig vil sette seg inn i. Nøyaktig hvor den terskelen skal gå på hva som skal forelegges Stortinget, det er selvfølgelig gjenstand for diskusjon. Men i dette tilfellet inviterer jo forslagsstillerne i praksis til at Stortinget skal involvere seg på et svært detaljert nivå. Og for regjeringspartiene synes det mer rasjonelt at vi beholder terskelen der den i dag er definert gjennom inndelingsloven, og at den arbeidsdelingen vi i dag har mellom storting, regjering og forvaltning stemmer godt, eller har vist seg å fungere godt, og vi vil derfor stemme imot det fremlagte forslaget.